søndag, og da drar vi hjem. Den som skulle ha sittet her, den er der nå. Traff en bil. Alt må dokumenteres. Særlig Brudfjellsveien. Vi ses igjen snart. Men 13-14 grader og god sol. Det er trivelig. Nå kjørte vi akkurat fra Bengtsfors. Måtte vi stoppe her, for plutselig så var ikke de med oss, de folka som skulle være med. Det var bare å Kjetil. Og så viste det seg at toppboksen til Kjetil har ramlet av. Så den som skulle ha sittet her, den er der nå. Nei, den var dritt. Skal vi prøve med den der i stedet, eller Kjetil? Skal vi prøve å ha på den i stedet? Nei. Jeg skjønner at det er dritt, altså. Men traff en bil. Ja, det traffes en bil, så vi får høre noen av dem kjenne. Det er jo en sak av det. Ja, det kan bli det. Du må ta jobba for pengene. Jeg må jobbe for pengene, så du må drive og røtte opp etter folk her. Hva skjedde med... Tor Egil, jeg visste ikke at du hadde toppboks på sykkelen. Nei, men ting skjer, og plutselig har man det. Ja, han traff en bil. Men den bilen virket fornøyd med at den motorsykkelen som kom imot ikke kjørte rumpa på den igjen, og så videre. Den datta, altså, traffen. Fronten på den bilen, og så spratt den bak og mot oss. Så vi bare hiver oss til siden, så vi kan få den der i fleisen. Det var litt sånn halvdramatisk der og da, ja, sånn var den svingen og litt sånn... Du drøy, hvis du... Jeg har ikke lyst til å ha den. Men låsen under, det har paia. Det kan være at jeg må ha den hvis ikke vi fanker den klar. Man får jo stroppa den der på kettet sin, da. Du får jo stroppe den på den hylla. Du kan låse den, og så bare stroppe den. Ja, ja. Ikke sant? Jeg tror det er lurt. Vi får kanskje egentlig bare tømmen, og så stille den sånn. Jeg foreslo for Kjetil at den kunne ordne seg en ny topp. Ja, for det kan vi bare sage. Vi kan bare sage litt og høre i den. Ja. Det er jo 25 liter, faktisk. Men det er jo veldig... Han synes ikke noe morsomt selv. Det er ikke så gøy det hele tatt. Det var vi. Kjempegøy. Ja, det er jo bra. Så den låsen her? Nå er den låst, men hvis den blir... Ja, det er riktig. Så jeg må bare ta også på... Jeg må bare ta et tang også bøyende der. Ja. Da får du den aldri av igjen. Nei. Og jeg har den tanga. Ja. Men... Den ble med bakke, tror jeg. Vi setter bildet av deg og adressen, det er ok. Men hva sa bileieren? Jeg snakket ikke om den. Kjørte den? Nei.
Der er det pause. Kaffe, pølser, tobakk.